Hei! I dag så sitter jeg nede i markedshagen min. Vi kan se huset mitt herifra. Der oppe kan du befinne det grønne skafferiset. Jeg sitter blant den fantastiske ringblomsten min. Dere kan se mer over hele veien her. For blomster må man jo selvfølgelig også ha når man har en markedshage for å tiltrekke nytt dyr, for eksempel. I dag hadde jeg lyst til å vise hvordan i høste og vaske salat ganske effektivt. For etter at jeg kom over denne metoden og vaske salaten på, så har vi spist så mye mer salat, fordi jeg synes det er så mye enklere. Den blir mer lettere tilgjengelig og kjapt å forsynes av, kan du si. For tidligere så har jeg høstet blad for blad liksom, til det daglige bruket, og så har jeg vasket det. Og vi som har en del snegler i hagen, kan dette være en ganske stor jobb, synes jeg. Å vaske hvert enkelt blad og liksom sjekke det for snegler. Og det å få sentrifugert det, eller tørka det tilstrekkelig, sånn at det ikke ligger liksom sånn vasstrukken på fatet. Så det tenkte jeg skulle vise i dag. Kom og bli med. Da har jeg med meg utstyret mitt hjemmefra, som består av noen plastikkasser. Et sånt gardin fra IKEA, som er ganske fin maske å bruke til dette her, som vi skal vise litt etterpå. Jeg har med poser til å pakke salaten i, fordi at det er litt viktig at den får bevare fuktigheten, kan du si. Det skal være litt sånn litt fuktig, men ikke for fuktig heller. Akkurat passe er aller best. Vi setter opp tre sånne kasser etter hverandre. Det er viktig at de er rene, da, så jeg bruker jo ikke disse her til noe annet enn dette her. En sånn mindre bøtte, kanskje mer praktisk for mindre hager, men større baljer er større hvis du har mye salat, og for eksempel har lyst til å høste mye og ta med hjem fra kolonihagen, eller parsellhagen, eller gi bort til naboene dine, eller hva som helst. Og så fyller jeg dem opp med vatten. Jeg har to måter å høste salaten på. Enten så plukker jeg blad for blad. Det kan jeg gjøre hvis det er litt mer sånn gourmet som skal ha dem. Men når jeg skal høste ganske mye til disse grønnsaksposene, for eksempel, så bruker jeg bare en sånn kniv, og så skjærer jeg av hele raden. Jeg lar det stå igjen, bare litt grann, sånn tilvekstpunktet. Og så vekster de ut igjen bare på 10 dager altså, i høysesong. Nå er det snart september, så da går det kanskje litt senere, men jeg har da en del å høste av. Denne røde her har jeg litt mindre av, så den velger jeg å høste blad for blad. Og da går jeg på utsida av salaten, og så plukker jeg de ytterste bladene. Så lenge de ser fine ut, så se her. Perfekte sjateringer, så her liker de piffen, vet du. Sånne her leverte jeg til ordførerens middag i går. I dag vil de ha mer. Og da tar jeg en del fra hver plante, men lar det stå igjen liksom, til vekstpunktet. Kanskje jeg tar 3-4 blad per plante før jeg går videre. Tar jeg de største, altså en må for all del la tilvekstpunktet i midten her stå igjen. Fordi at det er der ny vekst kommer opp. Og ifølge Charles Dowding, som vi følger på YouTube, så er det
opp til 90% av fotosyntesen som foregår i midten av planta, eller i tilvekstpunktet da. Så det sier jo litt om hvor viktig det er å la det stå igjen, men også hvor lite viktig det er de ytterste bladene her på planta. Og ved å høste det på denne her måten, så kan du bevare ungdommeligheten til plantene mye lengre enn når du høster dem med å skjære dem av, sånn som jeg viste deg i forrige eksempel her. Men det tar mer tid dette her, så kommer det an på hvor du vil legge tida di igjen egentlig da. Du får jo kvalitetssikret bladene på en helt annen måte også med denne her metoden da. Så har jeg nå da fylt opp vann i alle disse tre her, og da er rekkefølgen litt viktig, altså det er den, her er liksom den skittende siden av bordet. Da begynner jeg her med å ha, må jeg ikke ha alt for mye på en gang da, så jeg tar det heller i to omganger. Og så dytter jeg bare litt sånn forsiktig denne her salaten ned i botten. Og må gjøre å være litt skånsom sånn at bladene ikke knekker på en måte. Og så er det over i den andre batchen. Samme prosessen her. En må jobbe litt raskt så bladene ikke blir liggende for lenge i vannet, som igjen kan gå utover holdbarheten. Sånn, da har dere kommet over på ren side her. Og her har jeg da et sånt her nett. Det er kanskje ikke så lett å se det, men det er et sånt hønsenett som ligger da imellom to paller. Og så har jeg lagt denne her gardina mi oppa, slik at mens jeg holder på å vaske, så blir bladene liggende her til tørk. Eller får rinne av seg litt. Og så er det på en måte klar for neste steg, som er å snurpe sammen dette her. Sånn. Og så sentrifugerer jeg det på denne måten. Og så på en måte omorganiserer det litt. Og så en ny runde. Og når det ikke kommer noe sånn særlig mer sånn når du sentrifugerer, så er det klart, synes jeg. Da blir det også ganske så rent. Aldri funnet noe snegler i dette her. Vi kan se hvordan det ser ut her. På skitten side her, så ligger det igjen litt sånn rusk. Og det er da etter når jeg har klippt denne salaten med kniv. Dette her unngår jeg da, hvis jeg tar plukket blad for blad, for da får jeg ikke med dette her kjafseriet der, som på en måte ingen har særlig nytte av. Og hvis dere ser nøye her, så ligger det en snegle der nede. Og så ligger også jordskiten, kan du si, nett på botten. Og det er jo årsaken til at de vil på en måte dytte salaten ned, da jorda til botten, og så flyter salaten opp igjen. Og så hadde de hatt mer salat å vaske nå, så hadde de da mellom slagene, tar de bare en sånn sil til dette her, og så rensker de opp alle snegler som jeg ser. Da lide døden på denne måten her. Sånn, så prøver jeg å få opp det verste av det som flyter i alle fall. Insekter og sånne ting legger seg også på toppen. Det som ligger i botten er ikke det like farlig å få ut, sånn. Samme med disse her. Og denne her er jo selvfølgelig den aller reneste her. Ser du jo nesten ikke
Det var jo bare noe blad som lå. Sammen med det hender seg at det kommer en snegle oppi hit. Men jeg har aldri sett en her. Derfor er grunnen til at jeg har tre stykker. Når jeg har vasket et par ganger i dette her vannet her, så kan det være behov for å bytte. Men det er ganske mye jobb å fylle og tømme alle sammen. Så det jeg gjør da, er at jeg tar den her, og så tømmer jeg den ut til grønnkålen, eller til bondebønneren, eller poteten som står her. Når jeg har tatt ut sneglene. Og så flytter jeg disse oppover, og så fyller jeg den på nytt, og da blir det den rene borteste her. Stant? Sånn at da rykker de ned et hakk i køa. Da vil det alltid være renest vann øverst. Når jeg har større kunder, så pleier jeg å levere i en sånn her kasse med et lokk. Og da legger jeg bare litt tørkepapir i botten. Og så har jeg salaten oppi, for da vil tørkepapiret ligge i botten og trekke opp overskuddsfuktigheten. Jeg kan også legge på et lag med tørkepapir på toppen, for å liksom, hvis de synes at det er veldig fuktig. Sånn som en dag som i dag, når det er litt sånn yr i lufta, så blir den ikke så tørr da. Men i dag så ble det plastikkposa, det jeg bruker til grønnsakskosekundene mine også. Å ha dem med i plastkasse er jo litt mer skånsomt for salaten. Det er litt sånn fortere at den knekker når du har den i en pose, sånn. Sånn, og så snurrer jeg inn sånn. For å låse inne litt luft, fordi at det trenger den. Sånn. Og så når jeg oppbevarer den, så legger jeg den helst denne veien, sånn at den ikke skal utøve for mye trykk på. Hvis jeg gjør sånn, så blir disse bladene her utøvd for mer trykk, selv om det er ikke store tyngder det snakker om. Sånn. Og så tar jeg med meg en sånn hjem, og denne her varer i alle fall en uke i kjøleskapet. Hvis fuktigheten inni her blir omtrent riktig, blir det veldig mye kondens inn, så pleier jeg å anbefale folk å ha den over i en plastbakke eller noe de har hjemme med et lokk på. Det kan være en glasskrukke også med lokk på. Funker like fint. Og så legg litt tørkepapir i botten. Og kanskje oppå. Så holder det seg kjempegodt, altså. Og du kan spise. Du kan bare plukke et og et blad til din forlystelse gjennom hele uka. Veldig lettvint. Lykke til med din vasking, høsting, spising av salat. Jeg håper du kommer til å spise en mengde etter dette her tipset her. På gjensyn!